Det vel ingen bombe at jeg syns at denne sektoren som vi jobber i den aller mest spennende av alle sektorer. Formiddagen i dag har jo belyst alle de endringspotensialene vi har. Vi jobber så tett med mennesker fra vugge til grav, til og med fra før vugge og til grav. Vi jobber med utvikling av nye metoder, ny teknologi, og som vi akkurat fikk et strålende eksempel på, vi jobber også tett med andre sektorer, kultur, for å skape de verdiene som vi ønsker. La meg starte med godfoten til Nils Arne Eggen. Han har nettopp hatt gode erfaringer med helse- og omsorgstjenesten. Og det betyr jo litt at Nils Arne Eggen sier at vi er i Champions League. Det er to grunner som jeg tenker ligger i det budskapet. Det ene er at han faktisk har møtt en strålende helsetjeneste gjennom sitt sykdomsforløp. Og det andre er at Nils Arne Eggen vet noe om hva som skal til for å strekke seg i retning av å nå mål og bli enda bedre. Og da må han tydeliggjøre for oss, også tenker jeg, at vi har et potensiale som er enda større enn det vi har tatt ut. Lag som vil være i Champions League, de må ta ut det potensialet hele tiden. Og da handler det jo om mange av de tingene som vi har vært inne på før i dag. Se de mulighetene som ligger der, men også bevare det helt grunnleggende som vi har med oss gjennom en mange tusen år gammel tradisjon innenfor helsefagene. Det jeg kommer til å si litt om, det er hva utfordringsbildet er på et litt overordnet, med et litt overordnet blikk. Jeg kommer til å si noe om hvordan vi ligger an i forhold til omverdenen. Og jeg kommer til å si litt om hvilke virkemidler vi har for å kunne endre oss i den retningen som vi ønsker. Hvis vi ser ut i samfunnet og spør hva er det vi dør av til slutt, så er det disse sykdomstilstandene. Det er hjerte-karsykdommer, det er kreft, det er skader, diabetes, det er lungesykdommer. Og 80-90% av de grunnene er det vi kaller NCD-er, ikke-smittsomme sykdommer. De har felles bakenforliggende risikofaktorer. Det dreier seg om tobakk, det dreier seg om feil ernæring, salt, sukker. Det dreier seg om inaktivitet, stillesitting. Det dreier seg om feil bruk av alkohol. Mange av de tingene som vi kjenner til. Vi har satt oss ambisiøse mål i Norge å redusere dødeligheten av NCD med 25%, ikke smittsomme sykdommer, innen 2025. Det er fullt mulig å få til. Vi har tidligere i dag hørt om multisyke, de som har flere sykdommer. Flere og flere av pasientene våre er multisyke. Og vi har også en økning i de som blir demente mot slutten av livet. Det er spesielle problemstillinger som krever mye mer oppmerksomhet enn det vi har vært i stand til å løfte frem til i dag. Vi håper jo at når det gjelder demens, at vi skal få store gjennomslag som gjør at vi kan forebygge, unngå demens. Fremdeles så blir dette, og vi må planlegge for det, at det blir en av de aller, aller største utfordringene våre i de neste 10, 15, 20 årene. Det vi sliter med i det daglige er litt annerledes enn de sykdommene vi dør av. Det dreier seg om psykisk uhelse, det dreier seg om rusproblematikk, det er muskel-skjelettlidelser, det er ensomhet. Og felles for disse risikofaktorene, det er kanskje stress, mestringsproblematikk. Det dreier seg om tilhørighet, vennskap, det å bry seg om noen og være blant dem som man bryr seg om. Disse tingene spiller en stor rolle for oss, og det er disse sykdommene som påvirker produktiviteten vår i samfunnet i veldig stor grad. Det gjelder hvor godt vi presterer på skolen. Det gjelder
hvordan vi gjør det på jobben, om vi blir sykemeldt, om vi blir uføretrygdet, og hvilke karrierer vi har gjennom livet for øvrig, om vi sliter med smerter, nedstemthet, ensomhet osv. De risikofaktorene som vi dør av, og de risikofaktorene som vi sliter med som bakgrunn for disse, de overlapper også i veldig stor grad. Så vi ser jo en veldig stor grad av multisykdom mellom somatiske lidelser og disse tilstandene. Jeg vil bruke et par minutter på ungdomshelse. Vi har hørt litt i dag om hva som skal til for å treffe ungdommer hjemme. Vi tenker ofte på ungdommer som prektige, selvstendige, noen som klarer seg selv. Jeg tror, og det er min påstand, at vi har rigget vår tjeneste bedre i forhold til barn enn i forhold til unge. Vi har mye å gjøre fremdeles på barnesiden, men vi har store forbedringer foran oss i forhold til unge. I Europa så sier Verdens helseorganisasjon at 1/3 av de unge som vokser opp er utsatt for psykisk eller fysisk vold, seksuelt misbruk eller mobbing. 13% av de unge i Norge har et dårlig selvbilde. Nesten 1/3 faller fra før de har gjennomført videregående skole. Og det er jo i ungdomstiden alt debuterer. Hvis man får et varig rusproblem, så er det i ungdomstiden det starter. Nesten alle psykiske diagnoser oppstår i ungdomstiden. Levevanene starter når man er unge, så man har med seg resten av livet. Og så det spiller en rolle hvordan vi møter de unge. Og jeg har hørt noen si at egentlig så kan vi ikke gjøre så mye med de unge, fordi alt har sin start i barndommen. Og det er klart at barndommen er ekstremt viktig, men det er ikke sånn at vi kan gi opp folk fordi at de er blitt unge. Og Verdens helseorganisasjon har et fantastisk slogan i forhold til dette: a second chance in the second decade. Ikke sant? Og det handler både om at vi nå er i the second decade av det 21. århundre, og det dreier seg om at vi må satse på disse unge, flotte menneskene. Det er noe å gjøre, og jeg synes det vi hørte fra disse forbedringsproffene var så utrolig tydelig budskap på at vi har noe å gjøre der. Litt til hvordan vi presterer i forhold til omverden, internasjonale sammenligninger. Vi er blitt kjent med flere av sånne store sammenligninger som, hvor Norge skårer fantastisk. I dag så tror jeg leste om en ny hvor vi var det lykkeligste folket på jorden. Og det er jo hyggelig å høre sånne ting, naturligvis. På levekår og livskvalitet så skårer vi gjennomgående veldig høyt, og nesten alltid som nummer én. Vi er jo sånn sett et veldig bortskjemt folk. Ikke sant? Og så kan man si at vi gjør mye rett. Innenfor helse så er resultatene mer nyanserte. Og det er riktig, som Nils Arne Eggen sier, at vi spiller Champions League, men vi spiller ikke alltid like gode kamper. Og det er ikke på alle områder alltid at vi har tilstrekkelig god innsats. Vi ser på behandlingsresultater på tjenestespektret, altså det tilbudet som befolkningen får, og på pasientrettigheter, så skårer vi gjennomgående veldig høyt. Blant de øverste, for ikke å si det øverste. Og det er veldig gledelig. Behandlingsresultater, pasientrettigheter og et bredt tilbud er helt grunnleggende. Men så er det en god del områder som vi gjerne kunne utviklet oss på enda bedre. Og det dreier seg om sånne ting som tilgjengelighet. Vi har hørt i dag, ikke sant, snakk om ventetider. Og vi har også hørt det nederlandske foredraget om hva tilgjengelighet egentlig betyr for befolkningen. Ventetider, tilgang til legemidler, koordinering av tjenester, også levealder og digitalisering. Altså det å ta i bruk den nye teknologien. Der er vi litt etternølere og er ikke oppe i blant de 3-4 beste. Men vi ligger et godt stykke ned på lista. Det som er veldig gledelig, det er at når det gjelder Consumer Health Index, som er en europeisk indeks som sammenligner mellom ulike europeiske land, så har vi ligget langt ned på lista. Og vi er nå på 3. plass i Europa. Man kan si litt om disse undersøkelsene. Altså noen vil si at de ikke har så mye for seg. Men det er noe som skjer altså i Norge som har med
brukertilnærming og bedre å kunne bedre matche kravene til brukerne og som har med det å gjøre, og hvor vi beveger oss i riktig retning. Det Nederland og Schweiz som ligger øverst på den lista, og vi best av de nordiske landene i det siste året. Jeg har snakket litt om levealder, og en gang skal vi jo dø, så spiller det så stor rolle. Vel, vi har en 20% større sannsynlighet enn Schweiz, som det land i Europa med høyest levealder, for å dø av en ikke-smittsom sykdom før vi 67 år. 20%. Det ganske høyt. Men det sier oss også noe om at vi har et potensiale for å ta det ned. I realiteten så ligger Schweiz kanskje 7 år foran oss i levealderutvikling. Men det betyr også at når vi har tatt det ned, så har Schweiz og en del andre land beveget seg i en enda kraftigere retning. Og det betyr at vi må overoppfylle på våre mål om å være blant de 3 land i verden med best levealder, hvis vi skal kunne lykkes med å ta igjen de landene som ligger foran oss. Altså, vi må overoppfylle på disse NCD-målene våre. Vi må også planlegge for det uforutsette. Ebola viste oss det veldig godt. Det endring i den geopolitiske situasjonen i verden, så både naturkatastrofer kommer nærmere på grunn av endringer i miljøet, og det menneskeskapte katastrofer, terror, som kommer nærmere. Dette må vi bli enda bedre på og planlegge godt for. Så står vi der i dag og lurer litt på hvordan vi skal nærme oss dette. Vi vet at det det grunnleggende som vi har med oss. Det menneskeligheten, det omsorgen, det behovet for å bli sett. Og vi har med oss gode verdier om kunnskapsbaserte helsetjenester, god teknologi. Men vi må se også inn i fremtiden på hvilke virkemidler vi kan benytte. Hva kan vi gjøre for å skape en endring i de riktige retningene? Da må vi må se på den nye bruker- og pasientrollen. Det å få til samvalg, co-decision, som det heter. Det skaper en helt ny dynamikk i helse- og omsorgstjenesten som vi må vende oss til. Vi må skape gode samarbeidsløsninger mellom ulike deler av tjenesten. Vi må bli gode på prioriteringsmekanismer. Nye måter å organisere tjenestene på må være villige til å eksperimentere. Kanskje slike nederlandske modeller noe vi kan lære av. Må nærme oss ulike brukergrupper. Alle brukergrupper har ikke behov for nøyaktig det samme. Teamorganisering i forhold til enkelte. Lavterskeltilbud i forhold til andre. La meg vise noen eksempler på hvordan vi kan jobbe. Aller først så tror jeg det ålreit å ha med seg denne kunnskapstriangelen. Hva det vi mener med kunnskap i 2015? Det ikke bare oppsummert kunnskap fra bøker. Det var det en gang i tiden. Men det naturligvis den forskningsbaserte kunnskapen. Det den erfaringsbaserte kunnskapen som finnes i tjenesten. Men enda viktigere kanskje, og helt grunnleggende, den brukerkunnskapen og medvirkning. Egentlig mener jeg at disse 3 skal ha en lik tyngde. Og det er helt opplagt slik at det denne brukerkunnskapen og medvirkningen som først og fremst utfordrer oss i å tenke nytt. Og det nødvendig. Det nødvendig for å skape de resultatene som vi trenger for å bli, for å gjøre oss verdige til å spille i Champions League. Et eksempel bedre pasientforløp for kreftpasienter. Det man gjør her å gå inn og se på hva kan vi gjøre for å ta bort den unødvendige ventingen, den som ikke planlagt. Det jo ikke noe ålreit at man blir utsatt for en tilfeldig, ikke planlagt venting. Så all venting i kreftforløpene bør være planlagt. Da går det an å vente fordi at man vet hvorfor man skal vente. Dette passer ikke for alle pasientgrupper, men for mange pasientgrupper så dette noe som vi kan gå inn på. For andre så det andre mekanismer hvor vi møter pasienten hjemme. Andre eksempler på organisering, det jo distriktspsykiatriske sentre hvor vi forsøker å møte brukeren nærmere der de befinner seg. Lavterskeltilbud som friskliv og lærings- og mestringssenter i kommunene. Og
ikke minst dette tilbudet med ACT-team, som man bruker både innenfor rus og psykisk helse. Det er disse teamene som er sammensatt på en klok måte, og som kan gå ut og møte individene som har spesielle behov, som har spesielle behov for oppfølging. Altså man møter de individuelle behovene der de befinner seg. Og som det står om Petter her, så klarte han å komme gjennom sine problemer og klarte å nå de målene han hadde satt seg i livet. Det kan vi bidra til som tjeneste hvis vi designer tjenestene på den måten at vi møter brukerne der de befinner seg. Uansett har vi behov for å være gode på prioritering, og prioriteringsutfordringene kommer til å stå i kø fremover. Mulighetene er så enorme. Og dette er krevende. Det er krevende å kommunisere, det er krevende å få til. Det er helt avgjørende at vi klarer prioritering i det daglige, at dere har mekanismer for å prioritere i det arbeidet som gjøres hver eneste dag. Og det er helt avgjørende at vi får på plass gode prioriteringer både på politisk nivå og på myndighetsnivå. Et eksempel på at vi er på riktig vei er at vi har etablert i fellesskap det nye systemet for prioritering i spesialisthelsetjenesten. Det er i hvert fall en åpen mekanisme hvor vi leter etter de gode metodene. Vi alle kan sende inn forslag på hva som bør få prioritet, og det er gode prosesser, eller i hvert fall mange vil si at det er gode prosesser. Jeg forsøker å få til gode prosesser, og mange forsøker å få det til, så er det alltid vanskelig å tilfredsstille alle. Men det er et eksempel på at vi jobber tett med prioritering for å sikre at alle pasientgrupper får en likeverdig behandling. Vi er glad i lokalsykehusene våre. Jeg er kjempeglad i lokalsykehusene, og jeg tenker at det er en veldig ressurs i veldig mange samfunn i Norge. Samtidig så er det sånn at vi er nødt til å se at utviklingen gjør at vi må velge annerledes enn vi gjorde før. Og utviklingen trekker i to litt ulike retninger. Det ene er at en hel rekke funksjoner kan desentraliseres, som før var holdt sentralt. Gode eksempler på det, det er dialyse ved nyresykdom, det er cellegiftbehandling ved kreftsykdom, og det er naturligvis veldig mye av den daglige spesialisthåndteringen som folk med kroniske lidelser trenger nær der de bor. På den andre siden så er det sånn at for en del tilstander så krever det avansert teamtilnærming, det krever dybdeundersøkelser, god diagnostikk, og man må individualisere behandlingen. Sånn er det for eksempel ved en rekke kirurgiske tilstander og akuttkirurgiske tilstander. Så det er ikke slik at jeg tror at det foregår noe galt i Norge i dag, men jeg tror når vi ser fremover i fremtidskulen, så må vi tenke annerledes rundt hvordan vi organiserer spesialisthelsetjenesten vår. Og det gjør vi jo ikke for vår skyld, men det er fordi at alle mennesker som bor i landet vårt, bør jo ha tilgang på det beste tilbudet, det som virker godt. Og hvis vi klarer det ved å opprettholde den måten vi har organisert på nå, så er det ikke nødvendig å gjøre noe med det. Men jeg tror det er nødvendig når vi ser fremover i tid å tenke gjennom dette grundig. Så jeg er glad for at dette bringes opp som en problemstilling i arbeidet med Nasjonal helse- og sykehusplan. Det som er om å gjøre er å designe hjelpen, slik at du får det du trenger, når du trenger, der du er. Det er på en måte det veldig mye av det å lage nye tjenester dreier seg om. Vi trenger et grunnlag, kunnskapsgrunnlag, registre må bygges opp. Vi trenger gode kommunikasjonsløsninger. Dette er Nødnett, som nå blir etablert i hele landet, gjør at vi kan kommunisere mellom akuttetatene, og gjør at sykehus og ambulanser kan kommunisere tett på hverandre. Veldig fremskritt, og vil bidra til at kompetansen kan flyttes ut nærmere der pasienten er. Brukere og pasienter orienterer seg på nett nå, før de går til tjenesten. Hva betyr det for oss som leverer tjenester? Vel, det betyr at vi må tenke gjennom at pasienter må ha tilgang på noe vi vet noe om. Her har man gjort det ved St. Olav, og orientert om kreftpakkeforløpene.
Det gjør at kommunikasjonen mellom den sykepleieren eller legen som tar imot på St. Olav og pasienten kan bli veldig mye bedre. Det er tydelighet i hva man kan forvente. Vestlandspasienten er et annet eksempel hvor man jobber med informasjon mye tettere på pasienten. Man kan bestille timer, man kan der få informasjon om egenandeler, resepter, vaksiner og så videre. Alt dette er hentet fra Helse Norge, som er en sånn grunntjeneste som gis. Helse Norge ser du mer om her. Det betyr jo at pasienter orienterer seg om sykdommene sine. Og før de går til fastlegen, så må de vite, eller så vet de nå mye mer om hva de kan forvente seg enn før. Det er avgjørende at vi som jobber i kommuner og i stat vet hvordan pasienter orienterer seg på disse tingene, slik at vi treffer dem, og at dette blir en del av forløpet deres. Og vi må sikre at de har informasjon som er relevant og god for dem, og at de ikke får informasjon som er helt bak mål, og som gjør at dere som helsearbeidere må starte med en helt sånn defensiv tilnærming, og si at nei, alt det du har lest om, det er noe som vi ikke går god for. Velge behandlingssted kommer som en ny tjeneste til høsten, hvor fritt sykehusvalg og fritt behandlingsvalg slås sammen til én, og som da også gir pasientene langt større mulighet til å påvirke prosessene de går inn i. Kjernejournal, et annet eksempel hvor både pasienter og helsepersonell får tilgang på helt kritisk informasjon om pasienten. Bringer det ut til det ytterste nes og inn i de sentrale, store sykehusene, som gjør at vi kjenner til hva som er kjerneutfordringene med pasientene når det virkelig er akutt. Mange kommuner har også veldig gode løsninger. Jeg vil bare nevne to her, Ørsta kommune og Asker kommune, som har gjort et formidabelt arbeid for å forberede brukerne sine på denne samhandlingen. Og sikre at kommunen er et første sted hvor man kan komme inn og få informasjon om ting som er relevant for dem. Finansiering er naturligvis et stort tema, og mange sier at vi trenger mye mer penger til helse- og omsorgstjenesten. Skal ikke ta stilling til det her. Men vi blir stadig mer effektive i norsk helse- og omsorgstjeneste. Det er veldig bra, for det betyr at det blir mer kvalitet for pengene. Effektive betyr ikke at vi altså bruker mindre penger, det betyr at vi får mer kvalitet for pengene. Og i Norge så har vi en tenkning om at det er fagligheten, altså helsefaglig logikken, som egentlig skal være avgjørende for beslutninger, og ikke graden av finansiering. Og det står vi egentlig på ganske trygt. Det betyr ikke samtidig at vi ikke kan eksperimentere litt med kvalitetsbasert finansiering, så det gjør vi også i Norge. Men vi fra helsedirektoratets side, vi tror at denne balansen mellom innsatsstyrt finansiering og rammefinansiering, som vi har i store deler av helsetjenesten, og som jo spesialisthelsetjenesten er bygget på, at det er en god tilnærming, men at vi bør jevne det ut til å omfatte flere tilstander enn i dag. Så dreier jo dette seg helt grunnleggende om alle oss, dere mer enn meg, men det er kompetanse og ledelse, og jo nærmere bruker, pasient man kommer, jo viktigere er det. Det er der det skapes. Det er der pasienter, brukere, mennesker befinner seg. Så jeg tror jeg vil oppsummere med at det er liksom fire punkter jeg er opptatt av at vi jobber litt med. Det ene er å forstå situasjonen, den endrede pasient- og brukerrollen. Hva betyr det for måten som vi skal samhandle med hverandre og samhandle med pasientene og brukerne? Og hvordan vi tilrettelegger og lager tilbudene våre? Det andre er å ta i bruk virkemidlene, se dem i sammenheng. Teknologien gir oss noen fantastiske muligheter. Og vi må gi gode løsninger for folk der de er når de trenger det. Der de er når de trenger det. Hvis vi virkelig tar det inn over oss, så gjør det noe med måten vi skal levere tjenester på. Det tredje, som jeg tror er kjempeviktig å kommunisere, det er at vi har noen flotte verdier i helse- og omsorgstjenesten. De skal vi ta vare på. Det er omsorgen, det er menneskeligheten, det er det kunnskapsbaserte, det er kjernen. Og jeg vil avslutte med dette bildet, som er mennesker sånn som man tror de så ut for 100 000 år siden.
Hensikten min med akkurat det, det er at menneskene forandrer seg ikke så mye. Omverden gjør det, teknologien gjør det, men de grunnleggende behovene er der, og det er disse menneskene vi skal møte, uavhengig av hvor de befinner seg, hvilken tid de befinner seg i, men vi skal utnytte tidens muligheter for å skape løsninger.